Det er ikke en synt. Det er et korpsinstrument. Klipper strøm. Klippemaskin. Klippesampler. Man trenger ikke krangle så mye med andre folk da. Man er helt alene om det. Ulempen er at man må jo også gjøre alt selv. Jeg tok med trombone i dag. Jeg har den der i hånda. Sånn. Jeg tror jeg tok feil vei. Sjekk nå. Det er lyst av lykter i gatene. Det er midt på dagen i statene. Det er lyst av lykter i gatene.